Yes, hallo, hallo, jeg er Rob. Dere, i dag så er det faktisk en gledens dag for dere som spiller PUBG. Greit, så har ikke patchen kommet enda på de ekte serverne, men dere kan teste det på testserver. Og hva er endringene, lurer dere på nå? Som tideren sier, så kan vi endelig klatre, eller volte, som de kaller det, hoppe ut vinduer, komme på høyere steder. Det gjør det litt mer fair for de av dem som ikke klarte å crouch-jumpe, og gjør det litt mer... Altså, ikke så random, for det var ikke alltid man klarte det, selv om man var god. Noen andre ting som endret er for eksempel rundt Mansion, der har det kommet nå skog med en liten dam i midten. Tidligere, for dere som har spillet mye, det er ekstremt åpent der. Nå blir det litt lettere å komme seg fram. Kanskje det gjør Mansion litt dårligere å være i. Eventuelt bedre, dersom man skal komme seg ut. Det har også gjort nye endringer på biler. Billyder og hvordan de føles å kjøre er annerledes. Og så sikter annerledes, for eksempel så 8-gangen, 8-gangen siktet, 8-gangen scope, kan man da gå, altså man kan scrolle det tilbake til 4 ganger. Det eneste som er litt nedtur er at hvis du scroller tilbake 4 ganger og så går ut av siktet og går inn igjen, så er det tilbake til default 8 ganger. Dette tror jeg blir fiksa ganske kjapt, men det er det eneste nå. Det andre er også at våpen, de skal reflektere litt mer virkeligheten, hvor bra de faktisk er. Og våpen er også annerledes å skyte med. Det har liksom tatt tid før skuddet når fram, og det er også bullet drop. Men nå skal de tillegge added drag, som de kaller det. Det vil si at skuddet, det starter raskt, og så i det det senker farten, så vil det også falle raskere. Så det blir enda vanskeligere å skyte på lange avstander. Jeg antar at de beste sniperne da blir bedre. Det var cirka det. Folkens, jeg har tenkt å teste hvordan det er å spille med vaulting. Dere kan teste det i third person hvis dere vil selv. Jeg tester det i FPP som vanlig. Og jeg går nå som Pannemannen. Nei, panna mi er faktisk helt perfekt. Jeg heter Pannemannen selvfølgelig fordi vi har pan in game. Folkens, dere vet det jeg mener. Yes, vi er i fly, folkens. Vi har en vest til øst fly som går litt nordover. Og jeg har tenkt å gjøre noe jeg ikke pleier å gjøre. Jeg skal faktisk gå til Stalbur. Der er det faktisk ganske heftig loot. Det er litt military drops og så videre, og det er ikke så mange som drar dit. Jeg antar at de fleste har gått til military, Rolzok, Pochinki, Georgiopol. Nei, kanskje ikke Georgiopol, det er for langt unna. Og Jasna og Severny og Shooting Range. Jeg håper at jeg får Stalbur for meg selv. Hvis ikke, så er det mulighet for å fly ned mot Kamerski. Ut av fly hopper, og det første vi gjør er selvfølgelig å se oss rundt. Ah, der er en skitten fyr, men han flyr vekk, ser du som. Kan faktisk ikke se noen, altså. Det må i så fall være bak meg hvis noen har hoppet før meg. Ah. Jeg vet ikke helt hvordan det går, det kan se ut som han faktisk prøver seg her. Og vet du hva, når vi snakker om det, folkens, det kjennes faktisk bedre ut å fly fallskjerm i tillegg. Det lover godt. Ah, han flyr ned her. Shitten dude alert, men... Folkens, det er ingen fare for Pannemannen. Det kan være han har fått noe nå, og da sliter jeg, ass. Da sliter jeg. Ah, nå har jeg pistol i hvert fall. Jeg hørte den løpe her. Har den gått inn? Ok, nå har vi vektor. Veldig bra. Veldig bra, Robin. Da har vi i hvert fall noe å forsvare oss med. Jeg skulle fortsatt ønske at vi hadde en extended mag, fordi, helt ærlig, vektor uten den er ikke noe bra. Ble han redd, eller? Fy far, Vektor er vill, ass. Vill! Det var helt ordentlig, folkens. Jeg er nødt til å finne meg en sekk, for jeg kan plukke opp det her. Ok, da husker vi det. Der er Compensator. Vi har masse ammo her. Det er ting oppå der, men det er ikke noe man kommer seg til. Vent da, kanskje man kommer seg til noe som man kan climb, eller er det fortsatt? Fortsatt off-limits, tror jeg, men la oss se hva han plukket opp. Olala, der har vi stash til meg. Og nå fant jeg sekk også, så da kan jeg plukke meg kar. Dette lover faktisk ikke så verst. Det gikk gjennom vinduet, nice. Ta med den der, jeg liker den bedre. Kommer oss gjennom der, åh shit, nå kommer han seg gjennom der også. Ok, det kunne man faktisk ikke med vanlig crouch jump. Men nå er det faktisk trygt, folkens, jeg skal bare lute det stedet her. Og så skal vi da heade nedover. Og jeg skal komme meg i et safe område rundt her. Så vi får se hvordan det blir. Håper jeg finner en bil. Damn, er det større dropshines på vektorer, i hvert fall, folkens, altså, som dere ser, dette er tredje vektoren jeg ser. Vi har tatt en liten slight justering på hva jeg faktisk går for, fordi jeg fant en M4 med silencer. Og helt ærlig, det er en bedre kombo sammen med kar, fordi
Ja, jeg ikke så fan med kar på midrange. Jeg foretrekker da M4. Mens vektoren ganske close, ass. Du får ikke noe bra skudd. Du har ikke noe mye firepower på mid. Så da ble det her. Ellers vi tilbake. Se, folkens. Nydelig kunne klatre, ass. Nydelig! Altså, jeg skal ikke tulle bort. Jeg digger det, faktisk. Folkens, her har det faktisk vært noen. Landet den her, ass. Da har han helt sikkert gått sør. Så det jeg skal gjøre nå, kanskje han ble redd når jeg begynte å skyte. Bare fant det han ville ha, stakk. Eller kanskje han ikke fant og stakk. Så det jeg gjør, jeg har tenkt å løpe sørover, se om jeg får tatt den i ryggen. Jeg må uansett løpe vekk fra den blå sirkelen. Ok, så jeg mistenker at den kan være her. Siden rett sør, folkens. Så jakten fortsetter. Sånn, vet du hva, det kan faktisk virke uluttet. Så her ligger det også Red Bull. Men han har funnet mye Red Bull, det tviler jeg på. Så her er det nok safe. Fortsatt ingen bil, men nå er vi relativt nærme. Jeg har også nok painkillers og Red Bulls til å overleve. Så da gjør det ikke noe med. Jeg er litt inne i blå. I starten så dealer han ikke så mye damage. Hør igjen. Hvorfor visker jeg? Jeg blir så svettet. Han vet at jeg er her. Jeg vet ikke, folks. Jeg begynner seriøst å tro at jeg hørte man sier ikke høre syner, men jeg var sikker på at jeg hørte den komme. Jeg sto helt rolig. Vent da. Nei, det må ha vært den. Jeg kan ikke fatte noe annet. Ok, det er uansett bedre å være safe than sorry. Der var den! Skittende grisen! Jeg visste jeg hørte den, ass! Well played, my man. I didn't even hear you. What?! Jeg ble wrecked, folkens. Men altså, det var helt vagt! Det var så vidt jeg hørte den, og jeg bare, men det må være, men han visste jeg var der, så han satt og ventet, han hadde totalt fordelen. Jeg trodde liksom jeg skulle klare å høre den gå på siden der, men han må ha gått sakte, eller jeg vet ikke. Beklager, folkens, at det bare ble ett kill. Vi fikk testet litt vaulting, litt sånn, men klokka er nå hos meg, klokka er faktisk 14:15. Nei, jeg har ikke fått sove uansett. Men dere, fortell meg hva dere synes om testserveren, patchen, hvis dere har prøvd det selvfølgelig, og så gjerne like videoen. Så ses vi i neste stream, eller video. Ha det!